podcast gis til deg av Odds Ballklubb, Norges eldste fotballklubb, Bøhm Underholdning, din leverandør av speaker- og konferansiertjenester og Radio Grenland. Ja da, så skårer du! Ja da, så skårer du! Mikael Ingebrigtsen, 2-0 til Odd! For et angrep! For et angrep! For en passning fra Bakai! Velkommen til nok en utgave av Oddcast. Vi har vært ute av Oddcast-bildet en liten stund, fordi, Mikael, at det jo enormt med kamper dere har vært igjennom den siste tida. Altså, du jo omtrent den eneste spilleren som ikke har skadet noe, vel? Ja, det kan nesten stemme det. Men det du som alltid har skadet? Ja, i hvert fall fra i fjor. Det var en del i fjor. Siden du var guttunge, tenker jeg vi sier. Ja, eller det. Ja. Det har vært mye. Så heldig at i hvert fall ikke enda det har skjedd noe. Hvordan har den perioden her vært med alle de kampene? Nei, den er ekstrem. Den er april-mai i måneden i Norge er ekstrem. Det blir fort mange kamper, og hvis du da spiller alle de kampene, så tærer det på kroppen, det gjør det. Så nei, det er jo viktig at vi også får brukt hele troppen, tenker jeg. Ja, for det ikke noe tvil om til 14 år. Nå brukes alle mann, alle, og litt til. Ja, nå er det snart sånn at hvis du fra Skien og har fotballsko, så kan du snart komme på trening. Ja, det absolutt. Så snart må sikkert keepertrener og fysio inn på banen her, så Eida, vi har virkelig... Og tenk deg det lette steget til Bråstad inn på banen der. Ja, da har jeg sett også Martin drible, så det kan være noe bra der. Ja. Er du gæren? Nå er det voldsomme skader. Ja da, det begynner å bli mye nå. Så, men vi vet jo at det sånne ting kan skje i fotball. Selvfølgelig, nå har jo vi vært ekstremt uheldige med antall skader, og både måten ting har skjedd på, både med Ole som... Nei, Leon som... Ole landet vel opp på Leon som fikk en veldig alvorlig skade, og det er liksom sånne ting som skjer i trening som er uforutsigbart og veldig uheldig egentlig, så ja, det er mange andre typer skader som har skjedd, men det har vært mye nå. Ja, også du har Leon, Sondre, Torgeir, som har lange skader nå. Steffen hadde vel... Steffen, ja. Seks uker. Du vet jo litt hvordan de gutta har det nå. Hvordan har de det? Ja, jeg tror det går bedre nå, det vil jeg si. Jeg var jo selv skadet i et halvt år når jeg opererte i Tromsø. Og jeg husker i starten, da var det tungt. Du måtte ned i gymmen, det var lenge til du kunne snøre på deg fotballskoen og springe ut på banen. Så jeg tror de første dagene er veldig tung. Men nå er vel ganske mange. Altså Sondre spilte jo firkant i daglig om oss og er på trening, og du ser flere og flere Torgeir og er liksom ofte ute på banen og med fotballsko. Så det begynner å komme tilbake nå. Jeg tror folk blir litt mer optimistisk nå når sommeren nærmer seg. Ja, det håper jeg. Og det er jo lettere også å være optimistisk til sommeren når du bor i Skien i forhold til Tromsø også. Det er absolutt. Det er noe med det. Ja da, det klart, klimaet her, det gjør noe med humør og sånt, så det hjelper jo på at sola varmer litt her. Ja, det gjør det. Du, til søndag, eller til helgen, så skal du hjem til Tromsø. Da er det altså en bortekamp der oppe. Og det har jo ikke gått sånn hakkende gærent de gangene du har vært på Alfheim med hvit trøye i det siste da. Nei, det har jo ikke det. Vi har jo fått en del mål, så klart vi har jo, vi i 2022 så var vi jo heldige å tape den kampen. 23 så kom jo Bork inn for meg og satt inn i mål og vant, så det... Da hadde Bork noen vidunderlig dag, tror jeg. Ja, det jeg tror han var, det var han høyt oppe, ja. Men med all grunn selvfølgelig, det var gøy. Er omtrent et år siden akkurat i dag? Lur på det. Ja. Så... 8, jeg tror kanskje var det 8. i går, tror jeg var den dagen du spilte mot Tromsø som Bork skåret. Og så må du fortelle om skåringene dine på Alfheim i 22 da. Ja, det var spesielt. Både sånn, litt sånn følelsemessig og ja, bare det å skåre,
det er jo en god følelse uansett motstander, men litt spesielt når det er den klubben du kommer fra, det må jeg innrømme. Og så var det jo første gang du faktisk spilte mot Tromsø også. Mot Tromsø, ja, stemmer. Så, nei, jeg fikk mange meldinger og sånt, så at jeg ikke måtte score mot Tromsø. Så, nei, jeg var egentlig ganske bestemt på at jeg hadde lyst til å score mot Tromsø, så det, ja, det var gøy, så... Kjedelig at man tappte den kampen da. Ja, det var det. Men hvordan er det å komme opp dit da? Og oppvarmingen starter, og du ser at den han kjenner, og det er mamma hei. Hvordan er det å liksom, ha masse kjent folk da på tribunen som du vet at egentlig så undrer jeg ikke å gjøre det bra deg akkurat den kampen? Nei, jeg tenker ikke så mye egentlig over det, for å være helt ærlig. Jeg må innrømme at det var litt uvant å gå... motsatt retning når man kom ned mot garderoben. Jeg vant å gå den ene veien, men og oppvarme på den andre siden av banen, så det var litt uvant, men det var jo helt nydelig å bare score, bare at det ble helt stille på stadion. Det synes jeg var stas. Du, jeg har aldri vært på Romsa, men jeg har vært på Alfheim mange ganger. Det er jo samme arena, men er det eneste sted i Eliteserien hvor du får servert altså da reinsdyrgryte i kioskene. Helt vidunderlig. Ok. Har du prøvd den? Jeg har ikke prøvd den. Har du ikke det? Nei. Anbefales på det varmeste. Jeg har prøvd Midlandspølse. Oh, ja. Og den er ekstrem god. Ja, ja. Den ble det mye av når jeg var liten og jeg var på Alfheim selv. Ja. Ja, for du var supporter selv? Ja da, det var ivrig supporter, så jeg var på stort sett alle kamper. Jeg var jo maskott, eller sånn liten guttunge der som gikk ut med de store guttene. Og leide i hendene. Husker du hvem det var? Ja. Hvem var det? Da var det kaptein Steinar Nilsen. Tidligere, eller senere AC Milan proff. AC Milan proff, ja. Så det var veldig stas. Det kom jo opp, han ble jo treneren min etter hvert også. Så det var jo stort medieoppslag i lokalavisen at han som leide meg ut, det var treneren min plutselig, noen år senere. Han burde jo leide deg ut til første kampen. Det hadde vært helt fantastisk at han leide deg. Det skulle tatt seg ut. Helt enormt. Finnes det noen bilder av det, eller? Det finnes bilder av det, ja. Det ligger ute på nett. Sier du det? Mm. Det er gøy da. Skikkelig morsomt. Hvordan blir det å reise opp til Tromsø da? Tromsø-lag som har fått enkelte kamper har sett ut som ekstremt tynn suppe. I andre kamper så har de fått ekstremt lite betalt for jobben de har lagt ned. Mm. Hvordan blir det? Ja, jeg tenker hvis vi skal vinne nå, så er det et godt tidspunkt å komme opp til Tromsø for å ta med oss 3 poeng. De står med 0 poeng etter vel 5 kamper, og klart, jeg tror de føler på et press og måtte få poengene, og kanskje man blir litt desperat at de føler de må frem, og kanskje vi kan utnytte litt de mulighetene som blir å åpne seg da. Så samtidig så mener jeg så en statistikk at både i fjor at de hadde vel lavest XG, expected goals i kampene sine, så kanskje de fikk litt bedre betalt enn hva de fortjente i fjor. Og men var jo vidunderlig gode i fjor da. Ja, de var bra da. Men det er klart når du mister halve stallen og treneren, det er klart det skal litt å bygge opp igjen. Ja da, det skal, selv om de gjør mye, jeg snakker jo litt med folk der oppe, og de gjør jo mye av det samme, både formasjonsmessig og sikkert treningsmessig, så gjør de det samme som de gjorde i fjor, men klart når du mister en av Eliteseriens beste midtstoppere, og du mister treneren og sånne ting, så gjør det noe med laget, og hvis du i tillegg ikke henter inn erstattere som kanskje gjør det like bra, så blir det vanskelig. Skårer Mikael Nordby Ingebrigtsen på Romsa Arena igjen? Jeg har jo lyst til å si ja da. Jeg håper
Norsk Tipping har lav, ekstrem lav odds på den på Mikael Skåre, ja. Jeg håper den ekstremt stor, for da skal jeg bare klinke inn noen kroner. Eller det, ja. Det jo en safe bet, kan man kalle det. Ja, det jo gjerne gratis penger. Det jo bare panset huset. Bare sette hus og hytte på det. Panset huset, gå all in. Mikael Nord Ingebrigtsen, målskårer. Jeg gleder meg til det. Det altså... Det har jo vært noen situasjoner så langt i sesongen, Mikael, som vi må prate litt om. Og det vi må ta det gøyeste først. Jeg tipper det var skåringen mot Viking på overtid. Ja, du, det stemmer det. Ja, fortell meg om skåringen. Hvordan opplevde du det? Nei, jeg kan i hvert fall fortelle at det var ikke kjekt å komme inn og at de snudde det i hvert fall på de få minutterne jeg rakk å være på banen. Nei. Det var en veldig kjip følelse. Du føler du kommer inn og du skal egentlig bare... hjelpe med å... Med du skal bare løpe, du. Du skal bare løpe. Press. Du skal ikke ha barn. Du skal bare forsvare, og selvfølgelig det jo naturlig da, men når det blir som det blir, og vi får rødt kort, og det blir helt kaos og sånn, så er det utrolig, det var helt sinnssykt å bare se den gå inn. Det var... Jeg tenkte bare at nå må jeg prøve. Jeg tror ikke vi får så mange andre muligheter i kampen at jeg skal drive og sentre rundt her i en hestesko. Her skal jeg fremover og prøve å skyte hvertfall. Hva tenkte du da når du ser luka der, at det her går an å skyte? Ja, jeg hadde jo egentlig lyst til å sette den i motsatt hjørne når jeg skjerte inn der. Men så ser jeg veldig fort at det kommer to vikingspillere og blokkerer egentlig den vinkelen. Og da tenkte jeg at nå må jeg bare... må jeg bytte hjørne. Og så når du sparker fra, så kjenner du bare at den her har bra både kraft og skru og sånt, så ja. Og da kjente jeg med en gang at Kjenner du det i det du treffer ballen liksom, eller? Ja, når den forlater foten din, så du merker det. Du merker at den her har fin retning. Mm. Og du føler kraften er veldig der den må være. Kunne vært litt høyere i krysset, men fornøyd. Taper av det headsetet, Mikael, skal du høre hvordan det hørtes ut på Radio Grønland når denne scoringen her skjer. Via Svensen, inn til Nord Ingebrigtsen, kan du få løsnet et skudd, Mikael. Så er det Mikael Nord Ingebrigtsen! Han var ikke ferdig! De scorer 6 minutter på overtid, som de gjorde mot Sandefjord! Da var det 7, og det redder antageligvis! Via Svensen. Ja, altså jeg får altså litt gåsud av det, Mikael. Ja, jeg fikk selv gåsud, så... Det var en helt sinnssyk følelse, det var det. Og så eksploderer Skagerrak Arena litt også. Altså det tar litt av på tribunen, og det er ikke så ofte det gjør. Nei, og jeg snakket litt med Frida etter kampen, og hun sa det var ganske mange som hadde begynt å røyse seg og gå fra stadion. Og det... På en måte skjønner jeg jo det, at du tror at her er det over, og... Men det er vel aldri over før dommeren har blåst i fløyta. For den feite kjæringen synger, er det ikke det de sier i Amerika? Ja, og da tenker jeg, kan vente det ene minuttet, kan jo skje noe. Så, ja. Og det er tydelig det gjør at på overtid nå så skjer det ting på Skagerrak Arena. Ja, absolutt syver også mot Sandefjord. Ja. Det er noe med det. Med en Madison-feiring der sånn, kastet dart der, og var helt amazing for meg som Tottenham-supporter. Samme syver oss. Ja. Litt skuffet over syver på fotball t-skjortedagen, så hadde den faktisk ikke Tottenham drakk på seg. Det synes jeg var skuffet. Sier du det? Ja, han hadde landslagsdrakt i stedet. Det skal jeg si til han. Jeg synes det var nedtur. Ja. Og så er det, var Vikingen. Og så er det denne presse på Karlstrøm i Moldekampen. Mm. Som du er helt fremme der, og lenge før Fanil har fått ballen, så er det noen helt vidunderlige bilder som du jubler med hendene over hovedet, lenge før Fanil er i nærheten av ballen, for du skjønner allerede at dette blir scoring. Ja, jeg stolte nok såpass på Fanil sine ferdigheter, at åpent mål fra 6 meter, det skal være mål. Så ja. Da tenkte jeg bare, nå skal jeg feire, rett og slett. Ja, og det var helt magisk, når du ser hvor glad du blir lenge før du når i mål.
Ja da, det var ikke mange som hadde trua på at vi skulle opp og slå noen moldensere, men det, å se den gå inn og det blir 2-1 til oss, det var helt fantastisk. Ja, det var det. Ja. Og så må vi snakke om Haugesund-kampen. Ja, kanskje ikke så gøy. Altså, vi rundspiller Haugesund i 90 minutter. Altså, de låner nesten ikke ballen. Mm. Du har noen enorme muligheter. Jeg er så feit et par av dem. Det er ikke til å skjønne at ikke du skårer. Jo, jeg gikk det helt av. Er du ikke enig? Jo. Du har jo sikkert sett det i etterkant. Jeg har sett det, og vi har ofte det på video, så jeg vet det godt i situasjonen. Ja. Ja. Men det er ingen som er verre sin enn Bilhals sin i den kampen, da, vet du. Han kommer alene med keeper, han skal jo kippe der. Alle ja. Kippe, hele verden hadde kippet der. Ja, det kan du jo si. Det kan du si. Selvfølgelig, det er vanskelig der og da når du er i situasjonen, det vet jeg jo selv, at du må gjøre en avgjørelse på bare noen millisekund. Så kan man jo i ettertid si, åh, hvorfor chippet jeg ikke? Hvorfor runder jeg ikke keeperen? Hvorfor gjorde jeg ikke ditt, liksom? Men det er vanskelig der og da, faktisk. Men selvfølgelig, det er jo, og når vi angrepsspillere skal jo sette de der. Hvor frustrerende var den Haugesund-kampen for deg? Jo, personlig var den jo ekstremt, egentlig. Du føler jo du i hvert fall skal sette en av de tre, kanskje to av de tre. Og selvfølgelig når kampen blir som den blir, at de går seirende ut av der, så føler du jo selvfølgelig at du har sviktet laget litt der. Det må jeg ærlig innrømme. Så det var jo, det var ikke noe kult det. Og så er det jo da frem til du får vikingskåringen, så er jo du øverst på den litt kjipe statistikken med høyest XG uten å ha skåret mål i hele Norge. Mm. Hva tenker du om det? Nei, selvfølgelig, man øver jo hver dag på å omsette det i mål. Så, ja, det... Jeg har ikke noe, egentlig noen god forklaring på det. Det er jo selvfølgelig, du ønsker jo at de skal gå inn i mål, og klart jeg kunne jo suttet der med 4-5 mål. Det hadde jo vært det beste, men jeg er jo egentlig ganske flink til å drite i det og gå videre med det. Det er ikke så mye jeg grubler over etter hvert. Men for oss å vri det her sånn noe som ekstremt positivt da, å få lov til å sette seg selv opp i de mulighetene at du får de sjansene, det skal de til oss å få til. Jo da. Så der er du god. Jo, men samtidig så skal ikke jeg ta så veldig mye ære for at jeg fikk barn der, for der er det, vi både mot Haugesund og andre lag, så visste vi at de tar ekstremt mye sjanser bak i forsvaret, at vi skal presse høyt, for at både keeper og den som skal spille bakfra, de tar sinnssyke sjanser. Og det øvde vi på i hele den uka før kampen, og inn mot kampen, så var det vel Philip og Bork som snappet ballen fra dem, og så landet jo ballen hos meg. Så at jeg kom i de situasjonene er jo ikke så veldig mye min ære, men ballen bare på mystisk vis havnet der, så var det jo utrolig surt at det ikke ble mål ut av det. Ja, men det var jo sånn som Solskjær holdt på i 15 år, det. Han var jo hva der ballen var. Mm. Ja da, og selvfølgelig på en god dag så kunne jeg stått med 2-3 mål mot Haugesund, så det er jo utrolig kjipt. Ja, og så har vi møtt noen rare keepere som har gjort mye rart, altså som har gitt oss et par skåringer rett og slett. Ja, men jeg tror, ja da. Men det er jo deres fortjeneste som går i presse. Ja, og så er det vel litt sånn kanskje norsk fotball utvikler seg at nå skal nesten alle lag spille med høy risiko bak og... spille med keeper og som, ja, spillernes keeper. Det var vel kanskje ikke så mye før i tid at norske lag drev med sånt. Så selvfølgelig har man et veldig intensivt og høyt press, så vil jo mulighetene være der for å kunne gjenvinne ballen høyt. Og da vil vi jo få de sjansene, så det tror jeg vi må bare fortsette med å presse høyt. Mm. Hva er det for noe med Odds Ballklubb og Skagerrak Arena om dagen? Hvorfor klarer vi ikke å få en trepoenger, en ordentlig pinne på hjemmebane? Ja, du spør godt. Det er et godt spørsmål. Fort Falkum. Ja, jeg har jo vært med på Fort
Alfheim, og der ble, var det heller ikke noe fort i en periode. Selvfølgelig, det er jo... Nei, det eneste som så var jo, måtte man ikke helt ut på høsten før det første hjemmelsen kom eller sånt da? Jo, det var jo. Og det er jo selvfølgelig hjemmebane, det, det er jo der du skal vinne dine kamper. Det er jo der både du får publikum, og det er jo der du har lyst til å ja, gi en god opplevelse til den som kommer og ser på kampen. Og det er jo kanskje ikke alltid med bra spill, men så lenge det er 3 poeng, så er jo publikum fornøyd. Og sånt, så... nei, det, det er litt tungt, tungt om dagen hjemme, på hjemmebane. Det... Det må man ærlig innrømme resultatmessig. Men selvfølgelig, det, vi vet jo at det, seierne vil komme. Og det, det, vi må bare være tålmodige. Og så, ja, vi må bare gjøre det som trengs for å vinne, vinne kampen. Og så har vi jo vært veldig uheldige hjemme mot Haugesund. Altså sånn ekstremt uheldig. Altså det er en kamp vi vinner, jeg tipper 18 av 20 ganger. Med de samme XG-ene, samme målsjansen. Altså det tipper jeg 18 av 20 ganger. Garantert. Ja, og så var vi ekstremt heldige som fikk med oss noe mot Viking og mot, Haug, nei, mot Sandefjord. For da var vi ikke på ballen. Vi var jo det lenge mot Viking, men mot Sandefjord. Hva skjedde der? Ja, men Sandefjord synes jeg er et veldig sånn merkelig lag å møte, egentlig. De, de er ikke så dårlige som man egentlig skulle tro. De slo vel Molde her om dagen. 3-1 tror jeg det var. Og du ser det liksom, de spiller bra fotball, og de, ja. Og det er jeg enig i. Og de har fått ekstremt lite betalt for, for hva de har gjort i enkelte kamper. Stod med 1 poeng kjempelenge, og det ene de fikk mot oss. Og det er jo helt utrolig at ikke de ligger på en 6.-7. plass eller sånt med 10 poeng eller sånt i de kampene de har sett i. Ja, ja. Og jeg var overrasket i fjor at de lå der nede og kriget. Jeg synes de er bedre i år enn hva de er i fjor. Så nei, det, du ønsker jo selvfølgelig også på hjemmebane at du skal dominere og ha mest ball, og det er jo noe vi, det er jo noe vi jobber med, og vi ønsker jo selvfølgelig å ha mest mulig ball på hjemmebane i hvert fall. Og, men klart, vi møter jo også en motstander som garantert har samme tankegang og spillemåte og skal ha barn. Så det, det er ikke alltid kanskje det hjelper om man spiller på hjemme eller bortebane hvis motstanderen også er flink til å bruke barn. Så om man blir jagende setter, så nei, men det er jo selvfølgelig det man ønsker på hjemmebane. Jeg er enig i det. I april i 2022 da hadde du akkurat kommet til klubben, spilt, fått noe innopp i starten, og så begynte du å starte litt, og så starte litt, og så kommer du inn i Vikingkampen, hvor du hamrer inn en helt vidunderlig kasse der også. Og det er noe med deg og Viking da, som er som skårer mot Viking. Og da, altså, jeg jobber jo på alle fotballkampene, og da får jeg bare tekstmeldinger fra kona mi, og bare, nå har jeg fått meg ny favorittspiller. Han heter Mikael. Det er hyggelig. Og jeg har følt med, jeg har sett på Odd i 30 år sikkert, og bare, nå har jeg fått meg ny favorittspiller. Så gratulerer. Takk skal du ha, det må jeg si. Ja. Det er hyggelig å høre. Ja. Ja. Så hun skulle ønske at du kunne bli med her i dag. Men det sier jeg, nei, du skal ikke treffe Mikael i dag, sier jeg. Nei, nei da, men det er absolutt hyggelig å høre. Fortell om telefonen til Paco. Ja, jeg sto jo uten, uten kontrakt i januar, februar, og da snakket jeg egentlig med, litt med agenten min og sånt, og faktisk med Erik Itolano, og han bare nevnte, han er jo herifra og litt sånn, og han syntes at jeg hadde passet i det systemet Paco spilte, og jeg kjenner jo Paco fra landslag, så da bestemte jeg meg egentlig for å ta saker i egne hender og bare ringe til han. Stemmer at du kvier deg litt for å ta den telefonen? At du ble egentlig presset litt av Frida for å ta den? Altså kjæresten din? Ja, jeg gjorde egentlig det. Det skal jeg ikke skjule. Jeg synes det er litt sånn flaut egentlig. Å måtte ringe selv for å selge seg inn. Ja. Jeg har jo lyst til at på en måte du skal være interessant med det du leverer på banen liksom, for å bli hentet, men klart å måtte
være telefonseller og selge seg selv til andre trenere, det er ikke noe jeg er fan av. Men jeg måtte bare gjøre det, og var heldig at Paco sa at etter de kom hjem fra Olivanova i 2022, så kunne jeg være med dem en ukes tid. Og så ble det jo 4 uker med trenings, med opptrening. For jeg hadde jo ikke trent i noen måneder. Så. Hvordan var den samtalen med Paco? Nei, det var hyggelig den. Han sa bare at han skulle snakke litt med folk i klubben, og så skulle han ringe meg opp igjen. Og så ringte han meg vel dagen etterpå og sa at de ønsket meg velkommen ned. Så da var det bare å pakke saker når de kom hjem. Og sånn er det da. For hvis man følte med fotballen en del år, så var liksom denne supertalentet Mikael Nord Ingebrigtsen, som alle lå langflat etter i hele Norge. Alle var på blokka tallet. Alle var også, her er et, nå har Tromsø fått det til igjen. Nå er et eller annet som skjer der oppe. Til å så plutselig måtte ringe selv. Ja. Hvordan har den reisen vært da? Altså, det er jo noe som har skjedd der. Ja, det har absolutt. Det er jo som du sier, det har vært en reise, en veldig berg- og dalbane. Det har det. Vi var jo vi ble jo kalt for gullgenerasjon i Tromsø i lokalavisa. For vi var vel med meg, Runar Espejord, Ulrik Utegård Jensen, vi var flere, Justin Gundersen. Så vi var noen stykker som gjorde det ganske bra og kom opp samtidig på Tromsøs idallag i den perioden. Og så har utviklingen etter det kanskje vært stagnert litt. Det har vært litt skadet, det har vært inn og ut av laget, sikkert, ja, en prestasjon som ikke har kanskje vært helt på topp. Så selvfølgelig hadde jeg jo sett for meg at kanskje man var i en større liga når jeg var, begynner å nærme meg 28, når jeg var 17 år. Men nei, det har vært en reise, så... Jeg tror en av de store grunnene her er jo alle de skadene du har hatt. Og et par av de har vært ganske lange også. Ja, noen av de har vært noen måneders tid, de har det. Og det har sikkert vært med på å dempe utviklingen min. Så det har vært frustrerende. Det har også vært en del inn og ut av laget. Jeg har ikke vært så fast under alle trenere. Så... Vi skal prate litt mer om det, for jeg har sett noen uttalelser på noen greier der som jeg er litt spent på. Men vi skal prate litt mer om akkurat det der med Paco og dokken der egentlig. Altså, forskjellen, hvordan oppleves dokkens ball i forhold til Paco-ball, som jeg kan vel egentlig alle være enige om at du var vel skreddersydd for egentlig den ballen? Ja, jeg var veldig fan av den rollen jeg personlig hadde under Paco. Jeg er veldig fornøyd med... Jeg er jo egentlig en kantspiller fra tidligere dager. Så å spille 4-3-3, det er jo noe under dokken da. Det er jo min favorittposisjon også, å spille høyre kant. Så høyre tier, høyre kant, det vil jeg ikke si er så sinnssykt stor forskjell. Men klart, under Paco så var man kanskje litt mer inne sentralt i banen. Du var kanskje litt mer med i spill. Mens med dokken så er du mer en sånn høyre kant som ligger og truer fremover. Og kanskje de indre løperne våre tar litt mer den rollen som jeg hadde i fjor. Siden nå spiller vi med 2 indre løpere og en 6, en dyp midtbane. Så nei, jeg liker begge, for det er, så lenge jeg er på høyre siden og offensivt, så er jeg fornøyd. Og så tenker jeg, du er inne på det nå, altså mot Fredrikstad nå, så tenker jeg at det må være helt perfekt å ha Bilal, å ha deg, og ha Fani på topp, som alle kan true bakrom hele tiden. Og så gjør det ikke helt det. Prøver innimellom, og så ta de der dype for å strekke litt, på å få strekt på den der tunge femmeren som ligger der sånn. Men jeg synes det blir forskjellig. Var det noen som dere hadde pratet om på forhånd at det skulle gjøre det? Ja, vi er egentlig ekstremt opptatt av bakromsløp. Det sier dere nesten hver trening, at vi skal
at vi skal gjøre. Og jeg tror vi har jo sett på video også, vi gjør en del gode bevegelser inn bak, men det er jo ikke alltid man blir brukt. Det er litt sånn timinga med, hvis vi har hatt veldig lite ball i laget, så tror jeg ikke midtstopperen har lyst til å sende en bakromspassning kelken opp til cornerflagget når vi har løpt i to minutter etter ballen. Så da jeg tenker det må jo være litt balansegang mellom å ha ballen og se når man skal gjøre de langpassningene. For som trener, å ha tre så raske på topp som det Odd hadde da, som motstanders trener, snakker erfaring, har vært trener i 15 år, og når du vet det, og de starter samtidig, de trekker og strekker og drar de løpa samtidig hele tida, er det mareritt. Det er nesten umulig å stoppe. Altså, jeg synes det er grusomt å møte. Men jeg skulle ønske dere gjorde enda mer på om helgen. Skal jeg ta opp med dokken? Jeg gjør det. Hva er store forskjellene på Paco og dokken som trenertyper? Ja, som trenertyper, hva man skal si. Altså, jeg synes de begge to er veldig flinke til å formidle det de har lyst til, og at måten vi skal spille på og spillestil og sånt, så ja, de er veldig, veldig flinke der og sånt, så det, ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, nei, egentlig. De er forholdsvis ulike typer personlighetsmessig. Kenny, ja, som er litt tøffere, bøsere type, en litt snillere Paco på en måte, føler jeg det som ser utenfra. Ja, jeg synes ikke dem, altså, vi får jo ikke så mye sånn aggresjon fra dokken som kanskje man tror. Det er veldig mye saklig, og han er veldig rolig i garderoben, og både i pauseprat, og det er sjeldent jeg har hørt han være veldig sur. Så der er han, Paco var jo også enda mildere enn det. Så, men jeg er jo ganske fan av at trenere ikke overreagerer på en måte, men at det kan heller være saklig, liksom. Jeg tenker nå, hvis jeg hadde vært trener, jeg tror ikke det å kjefte noen spillere sånn Tom Nordli ut vil gjøre deg til en bedre fotballspiller. Gjort, det er forskjell fra folk til folk på det også. Noen blir trigget av å få den der hårfønneren. Noen blir ekstremt trigget av det. Andre, ja, som deg, ja, blir ikke trigget av det i det hele tatt. Tvert imot, egentlig. Nei, og det kan nok stemme det. Nå snakker jeg bare om det jeg personlig oppfatter. Og ja, så det er det jeg føler. Og så er det noe du sier selv. Du ønsker å spille høyre kant. Det er det du føler best på. Det du har gjort mest. Det er ikke akkurat der du blir satt opp, og har blitt satt opp så veldig mye da, i din Odd-karriere? Nei, ikke i Odd-karrieren, det har jeg ikke. Det har jo vært mest innover tier, som jeg har spilt i så langt. Så selvfølgelig, nå er det jo en ny formasjon og ny spillemåte, så må bare, ja, prøve å lære meg den måten dokken vil spille på. Og jeg synes nå det for min egen del går egentlig ganske greit. Man har jo veldig mye frihet offensivt til å på en måte gjøre det man vil. Møte eller gå i bakrom som du lengte etter. Så er det jo opp til ballfører å velge å bruke det eller ikke. Ta så oppsummer Odd-karrieren din litt nå. Fra den starter til der vi er nå. Hva har du gått igjennom? Hva er det du sitter igjen med? Hva er det du tenker? Hva er det du har opplevd som høydepunkter, dype daler? Oppsummer litt. Ja, det kan man skal si da. Nei, altså, det, tenker du på banen da, eller tenker du... Nei, generelt. Generelt. Alt hva du føler for hva som detter ned i hodet på unge Mikael. Nei, da må jeg jo absolutt si det å få Sofia. Hvis jeg skal ta høydepunktet mens jeg er nede, da er det Sofia som kom for et år siden, 18. mai. Det var helt fantastisk, så ja, snart et år. Det går fort. Det gjør det. Det er helt sinnssykt. Det gjør det. Jeg skal love deg at det kommer bare til å gå fortere og fortere. Plutselig så har du jenter som er 30 år. Plutselig. Ja.
Så er det jo noe med fra liksom også klubbløs kommer hit, får den kontrakten, hvor befriende var det? Ja, det var sinnssykt deilig. Det var, og jeg synes Odd, jeg husker jo Odd fra tidligere, at det var sånn medaljekandidat og en stor klubb, og jeg føler jo det er en stor klubb å komme til, så jeg synes det var en stor, det var veldig stas å komme til Odd, og ta på seg drakta og spille på Skagerrak, som er en kjempefin arena å spille fotball på. Som selvfølgelig, hadde man hatt en fullsatt stadion hver hjemmekamp, så hadde det vært ekstremt. Så det hadde vært gøyere. Det hadde vært mye gøyere. Jeg skjønner jo at det er jo resultater som trigger publikum, og det må vi bare akseptere i denne fotballbransjen, at sånn er det. Vi trenger seire for, og du ser jo Tromsø, de hadde vel, var det i fjor eller to år siden? Ja, det var to år siden de vel hadde et publikumsnitt på 2,5-3,000, og nå er det jo nesten fullsatt, 6,000 nesten hver kamp. Så har Tromsø vært innom, gjennom to vidunderlige sesonger også. Ja da, og det er jo som jeg sier, det er jo, har du de sportslige resultatene med deg, så trigger det publikum, og da vil folk komme på kamp, og klart vinner vi fotballkampen, så forhåpentligvis kommer det flere på Skagerrak. Hvordan har din personlige utvikling vært på de to årene som du har vært her? Ja, hva man skal si. Jeg føler som fotballmessig, så føler jeg meg i mye bedre form nå enn hva jeg var når jeg kom hit. Hadde ikke spilt, jeg husker ikke hvor mange, om jeg hadde 100 minutter i 2021-sesongen under Gaute Helstrøp i Eliteserien, og så komme hit til å spille veldig mye. Så jeg synes den fysiske biten for min egen del har blitt mye bedre. Så klarte du å få deg en skade her også da? Ja. Fortell om den. Ja, det kan man skal si. Glass og oppvaskmaskin, det er ikke min favoritt. I hvert fall. Nei, det er ekstremt. Ja, hva skjedde? Nei, jeg skulle ta... Jeg tok et varmt glass fra oppvaskmaskinen i hånda, og så sa det bare kaputt. Og da ser jeg bare masse blod fra hånda og sånt, og sier jeg til Frida at jeg tror du må komme og se her. Og så klarte jeg ikke å bevege lillefingeren. Da hadde jeg kuttet hele sena i lillefingeren. Så da var det rett på sykehuset. Hvordan går det nå? Det går bra. Klarer å bøye en... fullt og helt. Jeg har et arr her da, men det... Krigsskade. Ja, ja, ja. Neida, det går bra nå, herregud. Men at den skulle sette meg ut så lenge, det trodde jeg ikke. Jeg trodde det her var sying og litt... litt plaster litt også. Litt plaster og litt Ibux og Paracet, og så var vi neste kamp. Men det var nesten to måneder, tror jeg, ute. Mm. Hvordan opplevde du det? Jeg fikk sykt mange kommentarer på det i garderoben, i hvert fall, og det er forståelig nok, så fikk jeg det. Men det var frustrerende. Mm. Det var det. Måtte være så lenge ute for en lillefinger. Og vi hadde jo kamp dagen etterpå. Vi skulle møte Lillestrøm hjemme. Så da spilte jeg med en lillefinger som ikke hadde scene. Hva sa Paco når han fikk greie på dette? Nei, hva så? Han sa, jeg sa ikke så mye. Han var bare, jeg tror han var glad for at jeg klarte å spille den kampen i hvert fall. Så det var det viktigste. Mikael, nå står du på en måte i en litt sånn spennende situasjon, men også litt sånn kinky, hvor du må egentlig begynne å tenke litt, for at du, det er som du sier selv, at du begynner også å bli en voksen kar, og så har du en kontrakt som går ut til nyttår. Så du må jo ta et valg nå, og det er en viktig valg å ta i forhold til resten av karrieren din, i forhold til hva du ønsker, hva du vil, og om du trives der du gjør. Og hva tenker du om kontraktsituasjonen? Ja, det er jo det. Det er jo som du sier, man blir jo eldre, og jo eldre du blir når du begynner å nærme deg 30, så tror jeg du ikke blir så interessant lenger på markedet, og... Men når du snakker om sånn trivselsmessig, så trives vi, både meg og Frida og Sofia, vi trives ekstremt her i Skien, og vi har funnet oss godt til rette, så det er ikke det på en måte står på.
Så Sofia har fått barnehageplass fra 1. august, så det er liksom, det er som du sier, det er noe mer å tenke på enn bare deg selv, og sånn, så vi er i samtaler med Odd og om forlengelse, det kan jeg si. Så får vi bare se hva det ender opp med. Ja, hvor aktuelt er det da? Har du noen prosent? Vanskelig å si noen prosent det her og nå, det er det. Men nei, altså det er absolutt, absolutt noe jeg tenker på skal forlenge, det er det. Så jeg har jo sagt til agenten min at selvfølgelig jeg har lyst til å se mulighetene om det kommer noe utenlands. Det er jo en drøm, det legger jeg ikke skjul i, at så lenge jeg kan spille fotball, så har jeg lyst til å prøve utlandet hvis det duker opp mulighet. Og så har jeg jo lyst til at både Odd og jeg skal at det blir et bra tilbud for begge parter, at de også er fornøyd. For det er jo noe med det at vi nærmer oss jo 1. juli. Og da kan du skrive under gratis for hvem du vil, så kan du hanke inn en feit sign-on-fee og bare leve herrens glade dager i utlandet på en sign-on-fee. Ja, nei, så mye tror jeg ikke det blir, og det høres kanskje veldig overdrevent ut, men det... Ja, men det er ikke helt, det kan jeg overdrive litt, men det er selv ikke så langt unna heller, for at bossmannspillere får bedre betalt. Jo, de får nok, ja, hvis du går bossmann, ja, det kan gå til henne, men da må jeg jo da vente til ettersesongen. Ja. Som jeg sier, liksom, jeg har lyst til at Odd også skal sitte igjen med noe, så tenker liksom ikke bare... Da må det jo selges i overgangsvinduet som åpner nå, da. I sommeren? Ja, hvis begge... Ellers må du skrive under på en ny kontrakt. Ja. Ja. Og det er helt riktig. Så jeg har litt å tenke på her, og selvfølgelig, jeg blir jo ikke å hvis det kommer noe skikkelig jalla her, bare for at det er utlandet, og så blir jeg ikke å hive meg på det. Mye spennende i Saudi-Arabien nå. Nei, det blir nok ikke det. Så, nei, jeg må tenke litt på det, og så får vi se hva det blir. Har du noe sånn drømmested du ønsker å spille fotball da? Ja, jeg har lyst til å si topp 5-liga, men det vet jeg jo, det blir jo ikke å skje. Men når du sier drømme, så er det jo det. Men skal være litt realistisk, så er det jo sånn typ Nederland, Belgia, kanskje sånn Schweiz, Østerrike. Altså det er liksom sånne plasser som kan være interessant liksom, å få prøvd i hvert fall. Klart gjør du det eventuelt bra der, og så kan man jo komme seg enda lenger. Og ja, og det er jo smart tenkt sånn geografisk messig også. Det er jo midt i sentraleuropa hvor alle følger med. Altså alle de store ligaene følger med på hva som skjer i de landene du nevner der sånn. Og så er det ikke så langt fra familie og sånt hvis han skulle komme på besøk og sånt. Så ja, det er litt sånne ting jeg også tenker. Men som sagt så er det ingenting som er avgjort. Så det kan fort hende at jeg blir her. Prater du og Frida nå om det eller? Ja da, det gjør vi. Vi prater litt om det. Hun da, hun vil sånn, kan du ikke finne deg klubb i Spania som kan ligge med ja. På stranda La Playa og, eller? Ja da, det blir nok litt urealistisk, men da måtte jeg nok sikkert nede i divisjonene, men det er ikke det som frister. Men nei da, de selvfølgelig, hun har jo lyst til å komme med sine meninger, og det respekterer jeg. Mm. Hva er hennes meninger? Nei, det... Ja, hun har ikke så mye egentlig, og så mye krav, så lenge hun sier bare at så lenge jeg er fornøyd og jeg får spille, liksom, så er det viktigste, og det er jeg jo enig i. Det er liksom, jeg må jo også gå til en klubb der jeg føler jeg blir satset på, og det er jo det som er litt vanskelig, for at jeg føler jeg blir veldig satset på i Odd, og får veldig mye tillit fra de trenerne som er her, som gjør det da ekstra vanskelig hvis man skal velge å forlate Odd. Så det er jo noe jeg har sagt til Frida, at det er ikke alltid det lønner seg å dra utenlands, og så sitter man bare på benken eller spiller andre lagskamper. Så det er noe man må tenke på. Når du til noe helt annet, når du prater med venner og sånn, når du skal hjem til Tromsø nå, får du litt sånn kjeft på grunn av dialekten? De begynner å bli litt utvannet, det østlandske og sånn, eller? Nei, jeg prøver å... Eller blir du veldig mye breiere når du kommer opp der igjen? Nei, det er sånn jeg prater nå. Så jeg prøver å holde meg unna og...
For du har noen innimellom som er veldig østlandsk. Her er det? Ja. Ok, det kanskje, jeg merker ikke det selv. Jeg husker når jeg var i Sverige, i Göteborg i 2018, da måtte jeg legge om litt svorsk, fordi at de forstod ikke helt hva jeg sa. Svensker er jo idioter. Ja, når det gjelder språk så er de idioter ja, altså. Det var kun de eldste som forstod hva jeg sa, mm. og de yngste, dem, det var ikke mulig. Da måtte jeg enten på svorsk, eller så måtte jeg på engelsk. Datteren min bor i Spania sammen med en del svensker, jobber sammen med en del svensker nødvendig. Og så sier de, herregud, jeg synes det så morsomt at jeg har lært meg norsk, jeg sier det svenske. Du prater jo så lett norsk. Slutt opp, sier datteren min. Jeg prater jo svensk. Så hun legger om til svensk for at de skal forstå henne. Altså, ja. Unge mennesker. Ja, ja. Og de trodde de skjønte norsk for at de skjønte hva henne sa. Ja. Men hun prater et kav svensk. Ja. När jag pratar med henne som bara kutt ut det svenska grejen och nu pratar med pappa men säger. Ja, riktigt. Du startar upp det är Tromsø med klubben din. Alltså du kommer från Tromsø där det är när du är 4 år gammal ligger med fotbollen I sängen drömmer om Tromsø. Hvordan vad slags plan lägger du och vad vill du från hvordan utarter den där resan sig fram till du faktiskt då Jeg 16 år og får lov til å få kontrakt her oppe. Ja, jeg har jo følt alle ungdomslagene fra da man kunne starte med fotball, jeg vet ikke, 6-7 år, helt opp til A-laget. Og jeg husker mamma sa jo ofte at det var ikke mye leker som var i barnesenga mi, det var bare en fotball. Og, ja, for det har jeg hørt sånn at du hadde fast fotballen I senga når du skulle sove. Ja. Ja, stemmer det. Så det sånn jeg føler også at jeg har hatt veldig minimal fokus på skole og sånt. Det jo litt synd å si, men det har vært kun fotball I hodet mitt. Og sånt. Men jeg hadde aldri tvil om at jeg skulle bli fotballspiller. Det var liksom det første jeg hadde lyst til. Og da var det bare å starte med første lag man kunne og jobbe seg oppover. Så... Jeg følte jo når man var yngre at man hadde noe I seg. At ja, når skjønte du at dette litt god på faktisk? Nei, hvor tidlig. Du bare merker det at du, kanskje du bedre enn de du på lag med, og til slutt så endte jeg opp med å spille med de som mange år eldre enn meg. Jeg var jo for eksempel på, jeg fikk lov til å spille med på laget til broderen. Han jo 5 år eldre enn meg. Så jeg fikk jo ofte komme inn på å spille med han, og det gjorde jeg meg ikke bort, for å si det sånn. Så da, du skjønner jo fort at det her det noe både du liker, og du mestrer, og du er god I. Så, og når det det eneste du har lyst til å gjøre, så var ikke valget vanskelig. Nei, så skriver du under proffkontrakt. Men du begynner ikke å spille sånn veldig mye A-lagsfotball med en gang? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg var litt bak I køa der på laget det første året og sånt. Vi hadde jo en god del gode spillere I den perioden. Thomas Drage, og han var jo veldig god på den tiden. Ja, vi hadde sinnssykt mange, så det var liksom det var en lang vei opp til første laget. Fortell om du 16 år gammel, og så redder du plassen til Tromsø 2 med scoring. Stemmer. Fortell om det. Tromsø 2, ja. Det var, for jeg mener jeg kom inn som innbytter, var ikke det? I 2012. Dette begynner å bli lenge siden. Ja, det begynner å bli ekstremt lenge siden. Ja. Jeg husker... Borte mot Moss? Ja, stemmer. Mhm. Nå du langt tilbake. Ja. Herregud. Jeg husker når vi skulle reise ned, så hadde jeg ikke gressko. Og det var jo på den tiden Tromsø var sponset Puma, så jeg måtte bare inn på lagret deres og hente ut noen Puma King, eller Puma ekstreme sko. Og de var jo to nummer for stort, tror jeg, for meg. Så jeg måtte jo bare ta dem med meg ned. Og så kom jeg inn på, og så var det vel... Et touch og så skudd, og så var det ballen I mål. Mm. Og ja, så berget vi plassen. Det var sinnssykt deilig. Hvor helt ble du da? Ja, det var høyt oppe. berget til to, så det var sinnssykt fint. Mm.
Det var det. Ja, det går riktig om at det var helt vidunderlig scoring altså. Ja, hva det var? Men jeg tror ikke det var så syk score. Jeg tror det var et langskudd, men ned i hjørnet. Men jeg skal ikke ha på meg at det var noe ekstremt sykt mål, men... Ryktene går på at det ingen som har feiret en scoring så kraftig på Melløs, hverken før eller siden. Det kan godt hende. Det var mye på spill, så kanskje det kom noen ekstra følelser da. Det kan hende. Du, hvordan blir debuten din I Tromsø når du endelig får sjansen? Ja, var det mot Ålesund? Ja, nå spør jeg deg. Dette har jeg ikke sjekket ut. Okay. Selve debuten, men ta oss og fortell oss hvordan var det å endelig få debuten og komme I gang og være A-lagsspiller, elitseriespiller? Ja, det var fint. Det var... Du hadde jo sett... Du hadde jo, det er jo det her du hadde drømt om. Du ventet jo bare på muligheten og sånt, så... Og endelig kunne liksom komme ut og spille med de du har trent med og sånt, så det var sinnssykt fin følelse å komme ut på matta. Det var det. Skal vi se, det var altså Eliteserien, debuterte du april 2019, nei, 19 april 2015, 1-1 mot Lillestrøm. Riktig. Er debuten din ja. I Eliteserien? Ja da, ja, det er jo alle de som kommer opp fra junior og akademi og sånt, det er jo det du er jo de små, de 5 minutterne, 2 minutterne du jobber for, og du krever jo ikke så veldig mye når du kommer som junior. Du håper bare at du med I tropp og kan være med på benken, du jo sjeleglad for det, og så klart når du får muligheten, så det ene jo at du må prøve å gripe den, men jeg tror det egentlig når det er din første kamp og så tidlig, så du bare fornøyd med at Men du jo inne på noe likevel, for uka etter, så reiser dere til Ålesund. Ja. Og da blir det vel faktisk en scoring også? Ja, det var første eliteseriestart da. Så det var en fin scoring også. 18 år gammel? Ja. Ja da, det var en deilig følelse. Mm. Så da var man høyt oppe. Og så jo da, altså dette jo den første perioden din I Tromsø. Virker som det meste går på skinner. Alt går liksom, jernbanen, lokomotivet går rett I retning av himmelen. Hva skjer for noe I Tromsø da? Vallakari og... Ja, det... Han kom jo inn og redda oss I en periode der det så veldig stygt ut. Jeg var veldig fan av den måten han ville spille fotball på. Han var jo ekstremt glad I Pep Guardiola og City og sånt, så vi var veldig spillende lag. Men så rykket vi jo ned med han I 2019 var det vel. Og kanskje vi ikke helt hadde de spillerne til å spille den type fotball som han ville spille. Og da gikk det ikke så bra med oss, og da var det rett ned. Så blir du ferdig I Tromsø? Og var det et vanskelig valg? Ja, det var det. Man har jo vært I klubben hele livet, og du føler jo at du... For det var en situasjon med at du blir ikke lenger satset på etter å ha vært... veldig fast I klubben og det jo en veldig sånn det var en tung tid personlig fordi at du hadde ikke tillit til treneren og du satt bare på benken og sånt så fikk du bare beskjed at du må bare finne deg noe nytt det var tungt. Stemmer at du har sagt en gang at jeg følte meg som jeg bare var I veien omtrent? Det kan godt hende at jeg har sagt det, uten at jeg akkurat nå klarer å huske det. Men det var litt sånn, du følte du spurte treneren hva skal jeg gjøre for å komme inn på laget, eller hva må jeg jobbe med, og ditt og datt og sånt, og så får du svar. Men du prøver å jobbe med de tingene, og du prøver å gjøre det bedre, men du får ikke sjansen allikevel. Så det var liksom, du møtte en vegg der,
Det var uansett hvor hardt du jobbet eller hvor mye du jobbet eller hvor mange mål du skårte, for jeg følte som en angrepsspiller i Tromsø så var jeg den som skårte mest mål på trening og sånt, og jeg følte meg ganske bra. Men du får bare ikke sjansen, du får ikke muligheten. Hvordan var det presset å kjenne at ok, nå har jeg solgt til en annen klubb, jeg skal flytte til utlandet, jeg skal spille for et annet land, IFK Göteborg, enorm stor klubb, legendeklubb, har vunnet Europacupper, altså fostret opp enormt med landslagsspillere. Hvordan var det presset der? Jeg synes ikke presset var så stort. Jeg synes det var en veldig god følelse. Du føler at du har gjort noe riktig, at nå føler du at karrieren skal liksom ta helt av. Nå skal du bare hit og gjøre det, og så skal du videre, og så ble det ikke helt som jeg hadde sett for meg. Men det startet jo enormt bra på preseason i utlandet, også på tur. Ja, da, jeg gjorde det vel bra. Det her kommer du ta. Ja, da, jeg spilte fast i preseason under han som var trener da. Og jeg gjorde det egentlig ganske bra. Helt til jeg ikke vet hva som skjedde. Det, av en eller annen grunn så var jeg ute av laget, jeg var ute av troppen, jeg var på tribunen, jeg var ikke på benken engang. Og der var det litt det samme, og du følte du bare snakket til en vegg. Det var ikke noe å hente der. Så da var det ikke noe trivelig å være fotballspiller når du ikke engang var på benken. Så du vet egentlig ikke selv heller hva som skjedde fra den vidunderlige preseason til serien starter, og du er helt ute av det? Nei, det fikk ikke noe beskjed heller. Det er vanskelig å snakke med treneren, og du får ikke vite noe om hvorfor. Har du tenkt noe på det sånn i ettertid? Har du funnet ut noe selv, at en hendelse eller er det et eller annet du kan sette fingeren på du? Jeg kan faktisk ikke huske hva som var greia. Jeg mener å huske at han brukte ofte bare andre spillere, selv om de ikke var kantspillere i min posisjon. Så det aner jeg faktisk ikke. Men det var frustrerende. Ja, det kan jeg tenke. Ekstremt også. Og du er så vidt du får noen innhopp også før du er ferdig i Göteborg. Ja da, og det var veldig skuffende. Jeg var veldig klar på å gjøre det bra i Göteborg og være der. Det var vel 3,5 år jeg hadde skrevet under, og det ble jo bare 6 måneder. Så jeg var veldig skuffet over at det gikk som det gikk, og samtidig veldig glad for at Tromsø ville ha meg tilbake, og ja, følte dem ville ta meg imot igjen. Men så er det noe som skjer i Tromsø igjen også da, at du bare renner ut i sanda på slutten der også. Kontrakten går ut, du har ikke noe å spille for, altså hva skjer for noe da? Ja, vi rykker jo da ned. Jeg kom jo tilbake sommeren 2018, og så rykker vi jo da ned med året etterpå, tror jeg, med Simo. Og så rett før vi rykker ned, så blir jeg jo skadet. Det var da jeg får den kneskaden ut i 6 måneder. Og så rykker vi ned, og så får vi jo ny trener, Gaute. Og igjen så er det jo litt der at du får ikke noe tillit. Og det jeg sa i startet, det var jo han jeg ikke fikk tillit under i Tromsø. Det er uansett hva du gjorde, så... Hva er det for noe med deg og Vaya Basako? Dere har liksom følt hverandre bestandig på alle landslag, ja. Havna i Göteborg sammen. Altså, hva er det for noe med dere to? Nei, ikke noe spesielt. Han er en trivelig type. Jeg snakket med han litt i Sandnes nå, så ja. Var det også en spiller jeg trodde kom til å havne på øverste stjernehimmel når det gjelder fotball? Ja, da, han var jo ekstremt god til alderen sin, og han er jo en bra fotballspiller enda, men da var han vel, han spilte vel på det landslaget som var hakket over også. Han var vel i Juventus på den tiden jeg var, spilte med Pogba og TV, så, så det var, han var virkelig en god fotballspiller. Han trodde jeg kom til å nå toppen? Ja da, det trodde jeg også, og det er jo kanskje, det er jo ikke så lett å komme seg inn på midtbanen til Juventus med Pogba
og jeg husker ikke hvem som var der, Pirlo sikkert, og, så jeg skjønner jo at det er jo et ekstremt nåløye å komme seg gjennom midtbanen der. Så ja. Er når du starter opp, altså det er som jeg sa, at det alle hadde hørt om det, du spilte på alle landslag, hele veien oppover, helt til U21. Kanskje ikke fast hele tiden, litt inn og ut, på, i hvert fall mot slutten. Føler du at du kunne gjort mer ut av den landslagskarrieren? Ja, jeg synes ikke landslagskarrieren min er noe veldig bra, egentlig. Det er jo som du sier, jeg var veldig mye inn og ut. U21 så var jeg jo til og med på tribunen også. Så det var ikke jeg i tropp, men ja, absolutt, jeg kunne fått, jeg har vel bare en scoring på, jeg vet ikke hvor mange, 13 kamper, 14 kamper 13 Ja, så det er ikke noe sånn, som jeg er sånn stolt over, men mot Ukraina i Polen. Ja, med hodet. Var det hodet? Det var hodet. Var det? Det var hodet. Riktig nok et veldig enkelt mål, tap in, men det var hodet. Såpass, ja, ja. Jeg er ikke så optimiser. Nei, det er ikke det. Så fornøyd med den. Ja. Har du tatt vare på din landslagsdrakt? Ja, jeg tror faktisk det. Var det? Jeg tror jeg tok, jeg hadde, du skjønner, jeg tok tieren fra Ødegård, så det var jeg ganske fornøyd med. jeg tror ikke han var så fornøyd når det ble, når han så på lista at Ingebrigtsen hadde tatt nummer 10. Ja, deilig. Så du har tieren hjemme? Jeg mener jeg har tieren i Tromsø, ja. Du burde ta vare på den. Ja, jeg skal, må høre med moderen om å ta vare på den. Veldig mange av de som jeg har hatt her inne, som har hatt masse landslagskarriere i yngre landslag og ikke kommet videre, angrer på at de ikke tatt vare på noe. For de ga bort alt det til kompiser og kamerater og fans og har ingenting, ikke et minne fra landslaget i hele tatt, annet enn det som sitter oppe i pæra. Så det burde du ta vare på. Jeg har, mamma tar jo vare på ganske mye egentlig. Hun har jo sendt opp over en god del drakter. Så jeg har mange minner. Jeg tror jeg faktisk hun har Göteborg-drakten nå, om jeg ikke har sendt den til pappa. Men ja, det er jo noe jeg ikke tenker på nå, som du sikkert sier, at hvis jeg, når jeg blir eldre, at søren at ikke jeg tok vare på den. Men ja, det er noe å tenke på. Du, fortell om pappaen din med dette arkivet sitt, som du fortalte meg litt før vi gikk på scenen her, sånn, scenen i studio. Fortell om arkivet til pappa. Ja, han har et ekstremt arkiv med stats av meg på datamaskinen sin. Det er alt mulig du kan tenke deg. Han har følt, og han visste meg når vi var i Sandnes nå og spilte i cupkampen. Og da har han alt av mål, fot jeg skårte med, og minutt, og ja, alt mulig. Helt tilbake til 2014. Helt enormt. Så der skal du ha stats av meg, så må du kontakte han. Ja, helt enormt. Ja, fantastisk. Men jeg tenkte at du sikkert har greie på litt andre stats selv, ja. Det kan hende. Ja? Ja. Skal vi prøve oss litt på en Mikael Nord Ingebrigtsen quiz? Ok. Og det er vel ingen som vet noe særlig mer om Mikael Nord Ingebrigtsen enn Mikael Nord Ingebrigtsen. Så jeg regner med at her blir det full pott og er... tar alt. Jeg håper det. Du har spilt masse kamper, og nå snakker vi altså om alle seniorlagskamper du har spilt. Hvilken fotballspiller har du spilt aller flest kamper med? 119. Oi, fotballspiller med? Oi. 119? Hvem det kan være? Kent Are Antonsen. Ja, det er det. Er det det? Det er helt korrekt. Sær? Det er mannen du har spilt aller flest fotballkamper sammen med. Sim Wangberg på en andre plass, 114 kamper. Ok. Så det er Sim Wangberg, ja. Kent Are Antonsen, det er helt riktig. Det er deilig at du tar den. Det er første håndspilleren som har gjort faktisk, tatt den på første. Ok. Meget bra. Så har du jo spilt da veldig masse fotballkamper, og du har jo spilt mot veldig mange fotballspillere også. Og det er tre stykker som skiller seg ut, som du har spilt aller flest ganger mot. 11 ganger. Oi, 11 ganger. Ja. Herregud. To midtbanespillere og en venstrebekk. En venstrebekk? Mhm. Spilt mot, er det han på Molde, Haugen? Ja, det er det. Kristoffer Haugen? Ja. Er helt korrekt. Stikke. Du hjalp litt med venstrebekk og midtbane, så... Ja. Nå imponerer du.
Tar du de to andre? To midtbane. Høyre midtbane, defensiv midtbane. To stykker. Defensiv midtbane. En med ekstrem fart, en som blitt nær sagt klubbhore. Å oh, herregud. Blant annet vært i Odd to ganger. Vært Odd to nei. Lillestrøm Ålesund Hoff? Ja, ja. Vebjørn Hoff, han har nå spilt aller flest ganger mot, eller aller flest minutter mot i tillegg. Både 11 kamper, men også flest minutter. 614 minutter mot Vebjørn. Spilte vel en god del i Olsen, ja. Ja, ja. Ja. Det riktig. Steke. Tar den siste også. En ekstrem fart. Ganske kjapp fyr. Ganske kjapp fyr, ja. Ganske kjapp. Hvem det kan være? Lillestrøm, Molde. Startet vel i Lyn i sin tid? Nei, nå tror jeg den tror ikke jeg er klar, ass. Er det Knudson? Ai, ai, ai. Du tar vel den? Stikke. Jeg trodde han var spisse. Ja, han spiller alt mulig. Ja, kanskje det. Ja, han spiller alt mulig. Men det var bra, du tok, tok flere. Ja, ja, meget bra. Meget bra, imponerer Mikael. Er selvfølgelig masse morsomme kamper du har spilt. Så er det jo da... Vi gidder ikke å ta med cuprunder med sånn 11-0 mot det gidder vi ikke. Men seriekamper, største seieren du har vært med på? Største seieren, er det 5-0? Nei, mer. Er det mer enn det? Ja. I serien? I seriespill. Og er det 5, nei det må være mer enn det. Er det 7? 7-0? Du har hat-trick og assist. Ja, Ruff. Nei, ikke si det. Nei. Ullkisa. Ja, det korrekt. Stemmer. Ullkisa. Stemmer det. Første hat-trick på senior nivå. Det korrekt det også. Ja. Og det er det så mange andre? Jeg synes jeg leita på de fant jeg noen flere hat-trick. Jeg fant mange Tore. Åja. Men har du flere? Nei, ikke hat-trick, nei. Det har jeg ikke. Nei? Nei. Jeg tror ikke det. Nei. Så det må ha vært en hyggelig opplevelse. Ja, det var, og det var, jeg var vel wingback det første målet, tror jeg. Ok. Så ble jeg flyttet opp som spiss i andre omgang og skorte to. Ja, må Rud passe på plassen din nå, eller? Nei, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nei. Og så har du hatt noen vonde nå, da. Har det blitt noen braktap her? Ja, jeg lurer på om vi har noen stygge mot Ålesund. Ja. Ja. Hva har det, skjønner du? Uff, jeg husker tilbake det. I 2016. Ja. Du spilte hele kampen også. Ja. 0-6 på Color Line. Ja. Den fæl. Ja. Hva husker du den kampen da? Nei, alt gikk inn da. Ja. Det var mange ganger jeg måtte på midtbanen og sparke barn tilbake. Åh, det tungt. Det fryktelig tungt. Ja, det jeg synes du gjorde bra på quizzen, ja. Rett og slett. Takk. Skal vi prate litt om deg personlig? Kan jeg gjøre det. Ja. Sover du godt? Om jeg sover? Herregud. Hva skal jeg si? Gjør mye rart i søvnet. Ja, det går det rykter om. Det går det rykter. Hva gjør du i søvnet? Nei, jeg gjør ekstremt mye rart. Veldig mye rart. Ja. Går ikke an å bare ligge i senga? Ja, man skal jo tro det. Herregud. Nei, det er ikke så enkelt, tydeligvis. For det er noe man også går rundt i søvnet. Ja. Dette er jo noe som skjer titt ofte. Ja. Hva sier de gutta du ligger på rommet når du driver og flyr rundt? Du må spørre Ole. Stakkars Ole. Herregud. Det er ofte jeg må bare våkne og bare spørre hva jeg har gjort i dag, eller har jeg gjort noe i søvnet, eller... Ja. Eller han bare, hva du gjorde i søvnet? Jeg bare, jeg vet ikke. Det er mange historier. Men hvordan er det å ikke ha kontroll på det her i det hele tatt da? Nei, det er slitsomt. Jeg våkner jo og tror aldri jeg har sovet før. Jeg er jo dritsliten når jeg våkner. Jeg skjønner jo ikke hvorfor, for jeg føler jo at jeg sover. Ja. Men jeg våkner opp og er enten skikkelig sliten, eller ja, du er bare trøtt. Og du føler ikke du har sovet. Så det er irriterende. Og så en ting er jo å gå rundt når man sover. Men en annen ting er jo å hinke rundt. Ja. Hva skjedde da? Nei, det var vel det er historien med
Jeg hadde akkurat operert kneet, og så hadde vi besøk av lillebroren til Frida, samboeren, og han lå på ute i stua oppe i Tromsø med en sånn, på en sånn oppblåsbar madrass. Og så hadde jeg tydeligvis tatt med meg dyna i hendene, og så hadde jeg bare hinket ut og lagt dyna oppe på kjøkkenet, ja. Og han hadde jo våknet og bare, hva er det som skjer her? Jeg kommer hinkende ut, hva er det bråket? Og jeg hadde bare sagt, hva hadde jeg sagt? Herregud, så trøtt jeg. Og så hadde jeg bare tatt dyna, og så hadde jeg bare hinket tilbake i senga. Ja, hadde du ikke sagt noe om at du trodde det var tredje verdenskrig eller sånt nå? Ja, det kan gå til det. Jeg husker ikke, det var ekstra, det var bare, det var hinking, og det var, jeg må jo tro det var, hva er det som skjer her? Hvorfor dro du ned den dørlista? Mens du sov? Ja, stemmer. Det var jo her da. Jeg trodde jeg var fanget. Så da skulle du det rive ned døra da? Ja, for det, jeg tror jeg har en video av det med Frida. For jeg husker jeg våkna. Så bare, jeg var skikkelig sånn øm i fingertuppene. Og jeg tenkte bare, hva er det som skjedde? Og så husker jeg at jeg drømte at jeg var fanget i fengsel eller noe sånt. Jeg var helt sånn, måtte komme meg ut. Og så ser jeg plutselig dørlista ligger på gulvet. Og da tenkte jeg, jeg kan ikke ha revet av dørlista i søvne. Jo da, ja. Det hadde jeg gjort. Hvordan var det å se den videoen da? Nei, så dro jeg på treet, for Frida lå jo liksom med oppe med Sofia, tror jeg. Så sov jeg på gjesterommet nede for å få søvn til trening. Og så måtte jeg bare skynde meg på trening ute i bilen. Jeg bare sa til Frida på Snap, jeg bare skrev på Snap, gå ned og se på soverommet, men film det. Og hun filmer det, hun går og ser ingen dørlist på døra, og den ligger der. Hun får helt, hun bare, hva er det du har gjort? Nei, så det var morsomt. Er du våken nå? Når du bare våkner opp og bare podcasten er ute og bare, hæ? Ikke vært der. Jeg skulle bare ta en liten power nap. Nei, jeg våken du. Du, hvor flink er du sånn hjemme? Vasker du klær og sånn mye, eller? Herregud, nei. Du gjør ikke det? Ingenting. Nei. Har det hendt at du har gått og kjøpt nye håndklær sånn i stedet for å vaske de du har, eller? Ja, nesten jeg. Fortell hvorfor. Nei, det var i Göteborg da. Så bodde jeg alene, og så var det et sånn skikkelig merkelig system med vaskemaskin. For vi hadde ikke egen vaskemaskin i... Ja, men det var jo full vaskekjeller for alle beboerne. Ja. Det var vaskekjeller, og du måtte tydeligvis, jeg var jo aldri der nede, jeg ga ikke å bry meg egentlig om det. Men så fikk jeg jo vite etter at mamma kom på besøk at her må du låse tidspunkt på en sånn, på veggen, dag og tidspunkt, hva tid du skulle vaske. Men det fikk jeg jo vite i ettertid, men de få gangene jeg måtte dusje hjemme, så dro jeg bare på IKEA og kjøpte nye håndduker. Engangshåndklær? Ja, det var så billig akkurat da, så da kjøpte jeg, og det var ikke så mange ganger jeg måtte dusje hjemme, for jeg dusjede på stadion. Men de få gangene jeg dusjede hjemme, så... Hva faen hadde du ikke vaske i de håndklærne? Bare kaste, kjøpe nye. Jeg kastet ikke en gang, det bare ble en høv liksom på siden i skittendøyskurven, og så kom moderen på besøk, og så vasket hun dem. Og så er det jo noe med det, er du flink til å vaske opp hjemme? Også? Nå hørte vi at du gikk gærent med den ene gangen du skulle ta opp vaskemaskinen. Var det den eneste og første og eneste gang du har gjort det, eller? Det er ikke mange ganger, men det er ikke jeg som gjør så mye hjemme. For når du flytter alene hjemmefra, kjøpte du da bare papp og engangsbestikk og engangstallerker og engangskopper og engangsglass og sånn, eller? Nei, da måtte jeg faktisk vaske det for hånd. Ok. Ja, så da vasket jeg for hånd. For det går ryktene på at du hadde bare engangsbestikk i hele leiligheten. Ja, det er det. Ja. Og så kom familien og skulle grille, så hadde du ikke papptallerker eller hadde ingenting? Ja, det kan godt. Jeg husker ikke det akkurat nå. Men det kan godt stemme. Det kan godt stemme det. Så du er ikke noe god hjemme?
på sånne ting? Nei, altså sånn, jeg er god på å lage mat, vil jeg si. Ja, for det kommer vi til nå. Ja. Hva er greia med det? Nei, jeg tror jeg er litt interessert bare det å lage mat. Ja, hva lager du? Nei, det kommer an på humøret. Og det jeg ser på TikTok, kanskje. Ja, har du inspirert av TikTok? Ja, jeg ser mye på TikTok. Ja. Og der får jeg opp mye matforslag og sånt, så det synes jeg er kult å prøve. Jeg liker å teste nye ting. Ja, ja. Hva var det siste du har vært bort på? Nei, det er ikke noen avanserte greier, men det er bare mye sånn indisk og kinesisk og, eller asiatisk da. Ja. Så jeg synes det er kult å eksperimentere med litt krydder i stedet for bare salt og pepper. Ja, gøy. Ja. For det er jo en del folk som driver og har din jobb, tjener en del penger med fotballen, som ja, min favorittbutikk er Louis Vuitton. Mm. Mens din er Sentrum Asiamat. Ja, nå er jeg glad i Louis Vuitton hvis man har økonomi til det, men jeg synes det er kult å gå inn i asiatisk butikk og kjøpe litt krydder og litt som ikke er på meny eller på Coop-en. Er det noe av dette som har blitt bra, eller det du laget? Ja, det blir jo stort sett bra det. Jeg skal ikke skryte på meg at jeg er noe mesterkokk, men hvis du bare følger oppskrift og følger fremgangsmåte, så blir det jo greit til slutt. Jeg mener jo det helt fra bunnen av hjertet, at alle kan lage mat. Ja da. Så lenge du kan lese, så det, kan du lage mat. Det er akkurat det. Oppskriften står jo der. Selvfølgelig. Og hvis jeg snakker med deg med Leon i garderoben, han bare er sånn, det er jo så vanskelig å lage mat. Ja. Så jeg, nei, det er ikke det. Nei. Hvis du har en oppskrift, og du følger det punkt i prikke, det er umulig å bombe. Selvfølgelig, jeg skal ikke lage noe Michelin-mat, men klart lasagne, ja, ditt og datt, så det går fint det. Ja. Ja. For det er jo hjemmelaget lasagne i forhold til pakke med Toro eller Knorr, eller hva fanken heter, for det kan jo ikke sammenlignes. Neida, og jeg skal ikke skryte på meg at jeg bruker jo Toroen selv, liksom. Men, tror du? Ja da, men... Det bør du slutte med. Ja, det er jo så mye lettere å lage det selv. Du bruker kanskje 20 minutter lenger. Det skal jeg prøve det. Ja. Men du kan få oppskrift av meg. Jeg har verdens beste lasagneoppskrift. Ja, skal jeg prøve det. Som jeg har fått av en bestemor i Toskana. Oi. Jeg var der nede og skulle lære meg å bli kokk. Lære meg å lage mat. Så fikk jeg lov til å stå på kjøkkenet her og notere og skrive og finne ut av alt. Okay. Hvordan de gjorde det. Meget oppskrift. Da må jeg prøve den. Jeg ble ikke kokk. Men jeg kan lage mat. Og jeg elsker å lage mat. Da slapp jeg. Da kan jeg stå 5 timer på kjøkkenet en lørdag. Da koser jeg meg. Jeg synes det. Det er grandiose. Sånn, det kan jeg nesten ikke huske sist jeg kjøpte. Eller det, bra! Jeg synes ikke det er noe spesielt godt heller. Veldig bra. Ja. Det her liker jeg å høre. Hva er greia med deg og biler? Nei, jeg er glad i biler. Hvor mange biler har du hatt? Jeg har hatt en del. Herregud. Jeg tror jeg hadde... 6 biler, kanskje. Ja, fortell da. Hva kjører du nå? Nei, nå kjører jeg Model X, Tesla. Ja, før det? Model S, Tesla. Før det? Jeg tror det var Range Rover. Og det, før det? En ny Model S. Og den bil nummer 2 du kjøpte da? Jeg tror det var Nissan Qashqai. Og den første? Nei, og så har jeg hatt en BMW. Ja, så der, ja, der med en 6. Ja, og så en Ford Focus. Ja. Det har blitt noen biler. Hva er for noen biler? Hva er som er gøy med nye biler? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det er litt... jeg synes det er koselig med en ny bil iblant. Det er koselig. Ja. Nei, jeg synes det... Den er jo bare utseendemessig, men også det at de har jo ulike... funksjoner. Jeg synes det Tesla tilbyr er jo både litt fart og bra med teknologien i bilen, og den har jo dog mode som vi kan ha på sommeren til hunden vår når den må være med, og det er liksom sånne ting jeg liker. Og så er det jo bare utseendemessig, egentlig. Ja. Det er bare det. Jeg gjør en del research før dere kommer i studio når jeg skal lage disse podcastene. Og det eldste bildet jeg har finnet her, det er fra 2006. Ok. Hva er AC Milan fotballskole? Ja, det var en fotballskole jeg ble... I Asker? Jeg fikk lov til å... Eller pappa var det vel som meldte meg på. For jeg var jo skikkelig AC Milan-fan da jeg var liten.
Så, gøy å ha Treve Steinar som trener da. Ja, absolutt. Så der fikk jeg lov til å være med. Og så endte jeg opp med å få lov til å trene med de som var 2 år eldre, tror jeg. Så det var hyggelig. Ja, du, hva slags skole, hvor lenge varte det? Nei, jeg tror det var bare en sånn trenings. Du var der i en uke og fikk lov til å trene med, ja, trene med trenere. Husker ikke om de var fra Milan eller Milano eller det husker jeg ikke, men det var bare sånn vanlig fotballskole typ. Har du vært på San Siro? Ja, jeg har vært der en gang. En gang? Hva så du? Jeg så Juventus Milan. Ja. Skårte Seedorf, mener jeg husker. Såpass, ja. Med briller. Nei, det var han kompisen Var det han Davids? Ja, Edgar Davids som hadde briller, ja. Seedorf hadde ikke det. Men de følte hverandre hele tiden. Fra Ajax og hele veien til Milan og de var jo veldig like på det der sånn. Og så er det jo da jeg har også vært på. Men da het den, når jeg var der, så het den Giuseppe Meazza stadion. Ok. For jeg så Inter. Så de bytte, det er jo samme stadion, men den heter Giuseppe Meazza. Når jeg så Inter mot Tottenham der en gang, lå under 3-0 til pause, tappte 4-3. Det er noe vi må prate om, som jeg ikke helt skjønner greia med. Men hva er det med deg og det julekalender? Å, oh, herregud. Ja. Hva du lurer på? Nei, kan vi høre litt? Ok. Nei, jeg synes det er en dritkul serie. For det går rykter om at du er ekstremt god som Olav Sang. det må ha vært tidlig. Ja, har du ikke noen replikkene? Ikke nå lenger. Det er lenge siden jeg har sett på det. Altså. Ja, bare vært noe. Bare, og så er han pratet igjen. Nei, jeg ville bare være kjekk, ja. Bare lekkert. Bare lekkert. Jeg husker ikke det så lenge siden. Ja, for det går rykte om at du fløy rundt og så pratet som han ganske mye hjemme. Jeg husker det var, jeg så ofte på det. Det var dritkul. Når det begynte å nærme seg jul, og da så alltid på det. Det var det beste, så de sangene der, men så. Ser du på det enda? Nei, nå, det begynner å bli lenge siden. Ja. Det gjør det. Men støveldans og når jeg hører det, så synger jeg med. Ja, det er deilig. Du, skiskyting eller fotball? Fotball. Fotball? Ja. Hvorfor ble det ikke mer skiskyting? Det var så jævla kaldt da. Frøs alltid på fingrene da jeg skulle inn på standplass. Men du var god? Ja, jeg var helt ok. Jeg var... Du er kretsmester i skiskytting da, skal jo sies ja. Det. Jo da, men storbroren min ble jo veldig stor i skiskytting. Så, og jeg var jo, jeg tror jo han var mitt, en av de jeg så mest opp til når jeg var yngre. Så jeg begynte jo kun på grunn av at han begynte på skiskytting. Så var jo ikke jeg i nærheten like god som han var, og jeg merket bare at jeg var mye lenger i fotball enn hva jeg var i skiskytting. Og så kom det til, når jeg begynte å trene med A-laget og litt før det, at det tok så mye tid og plass og energi at det måtte bare velge, egentlig. Var det skigåinga, eller var det skytinga, eller var det kombinasjon, eller hva var det som du ikke følte du gjorde at du var god nok? Jeg tror nok det var bare sporet, egentlig. Jeg følte, jeg tror ikke jeg har bein til å, jeg har ikke lengde på beina til å tråkke ifra, alt jeg på å si. Står du på skien da? Ja da, det gjør jeg. Når muligheten byr seg, så gjør jeg det. Det gjør det? Ja. Så bra. Hva er det for noe med deg og jakten på storkveita? Ja, jeg er sinnssykt glad i å fiske. Og fikk jo en sinnssykt kveite i, uff, nå husker jeg ikke hvordan kattet det var. Men det var vel på 50 kilo, tror jeg. Og det var en rå opplevelse. Og så er det å dra opp noe på 50 kilo fra havdypa? Ja, det var helt sykt. Jeg husker jeg og broderen, vi var på hytta utenfor Tromsø. Og så dro vi ut. Vi dro ut ganske sent, for det er jo, på sommeren så er det jo så fint i Tromsø og i Nord-Norge. Det blir jo ikke mørkt, det er jo lyst. Klokka var vel 12 når vi dro ut, og så fisket vi, og så brukte vi vel 2 timer på å få opp den kveita. Og klokka var jo 2-3 på natta, og det var jo lyst på himmelen, og det var helt nydelig. Men det var skikkelig kamp å få den opp, det var det.
Ja, og du har jo prøvd en del da, kveiter for å komme til den 50-kilosen. Mm. Og Instagram, du har enten bilder av jentungen eller av kveiter. Ja. Det er liksom en av to. Ja, jeg har fått flere, men den var ikke så stor. Jeg så det. Ja. Og den var ikke så vanskelig å få opp med. Og det var på en annen plass. Det var faktisk med noen tilspillere som vi dro ut på... utfør huset til fysioen på laget. Så jeg og Jermin Aasen og Thomas Lene Olsen og Magnar Ødegård faktisk. Vi dro ofte dit og fisket. Da fikk vi steinbit og kveite. Lager du noe mat med dette, eller? Ja, jeg gjorde det når jeg fikk den. Og kveite, det er en sinnssyk fisk å spise. Det er biffkjøtt i fisk. Det er magi, altså. Ja, det må jeg si. Med bacon og rosmarin. Ja, den er kjempegod. Hvis du kan spise det, så anbefaler jeg det. Ja. Det og steinbit. Ja, ja. Ja, begge deler er magiske fisker. Mm. Helt enig. Fantastiske. Du, du sier selv at du slo over en del svorsk når du var i Sverige. Henter at det kom noen... at det var noe... De kanskje ikke helt skjønte hva du mente sånn, eller? Ja, det var jo de yngre, da. De... Treneren også litt faktisk. Han var ikke alltid han forstod. Og klart når du sier hvordan går det, så spør jo dem hvordan. De forstod ikke det liksom. Så nei, det ble litt svorsk. Hva bare for å si altså, hva er for eksempel morsom eller artig på svensk? Morsom, ja. Uff. Herregud. Nei, ikke noe bra på svensk. Artig. Nei, nå... Vær rolig, sier du da. Vær rolig. Ja, rolig. Rolig. Ja, ja, ja. Så når du flyr rundt på banen og sier, rolig, rolig! Ja, stemmer det. Hva skjer for deg da? Hva tror de du sier for deg da? Nei, de tror jo da at jeg går rundt og roper morsomt da, hele treningen. Rolig, rolig! Jeg tenkte meg jo egentlig ikke om at hva jeg egentlig sprang rundt og sa. Så... Det var vel noen som kom bort til meg og bare sånn, jeg tror, for vi hadde jo Sako da og Mikkel Liskerud som spilte i Göteborg på den tiden. Og det var sånn, du må si lugn. Du må si lugn da. Så du kan ikke springe rundt og si rolig. Ja. Nei, vi hadde jo en sånn med, vi hadde en fotballspiller fra Senegal som var her og spilte i Odd for noen år siden. Arne Sandstø var trener til Sumenshoi, relativt OK fotballspiller. Og så Arne var ikke sånn, var ikke noe bra på fransk, han pratet fransk da. Så vi prøvde litt sånn, piano, piano, ta det piano, ropte Arne. Og det betyr jo fort på fransk, så det er jo, det ble motsatt hver gang. Så han skjønte ikke noe, Arne skjønte ikke noe, det var kaos. Ja. Det var voldsomt kaos. Det var innskutt bisetning. Hvor glad jeg er å tape? Nei, ikke glad. Nei? Nei, det jeg tror jeg er en dårlig taper. Spesielt i kortspill. Ja, litt sånn. Spill generelt, tenker jeg. Ja. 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 Hva skjer når du sitter og koser deg med familien, kanskje litt sequence, og det går gærent da, hva skjer da? Nei, da blir det dårlig stemning hjemme, det kan jeg si. Og jeg har jo en søster som er ekstremt glad i å gnide litt inn hvis man taper. Ja, ja. Det hjelper ikke noe det, eller? Det blir ikke noe dårligere taper av det? Nei. Det blir kanskje tvert imot, og det blir kjempedårlig tomat. Men jeg er en dårlig vinner også. Hvis det, er det det også? Ja, hvis jeg vinner, så... Da får de andre høre det? Da får de høre det. Ja. Da gnir jeg det også inn. Ja. Så det er litt sånn i familien. Så deilig. Du har jo vært onkel heller, hvordan var det å være onkel som 12-åring? Mm. Ja, onkel Mikael? Ung onkel, ja. Ja. Nei, det var fint det. Da bodde vel søster i, var det Sandnes? Eller om det var i Tromsdalen, jeg husker ikke akkurat. Det må ha vært Tromsdalen, kanskje. Men det var utrolig fint, det var det. Det var få Julian der, så... Å bli onkel, det er jo stort. Du, hva er for noe med deg og tomater? Ja, det er glad i tomat. Du er glad i tomat? Kan fort ta meg en tomat i hånda og spise. Det går rykte på bygd om at du har omtrent vokst opp og spiser tomater hver dag hele tiden. Som ja. Epler bare. Ja, ja, ja. Det stemmer det. Ja. Det broderen var, han var agurk. Nei, agurk mine. Og så gikk jeg rundt, for vi hadde alltid så mye sånn...
hva det heter, plommetomater, ja. Som bare rett fra gård smakte det sånn. Så det var dritgodt å bare ta seg en plommetomat i. Så mamma Siv har bært tomater og agurker hjem i svære kvanta da, for å fyre fôret på dere to? Ja, ja, det var ikke godteri, her var det tomat og agurk. Det gikk ikke. Ja. Ja. Det var ikke så gærent det. Nei, det er godt det. Det er godt. Mikael, det er en time og, ja, egentlig en halvannen time går stygge fort i gode vennerslag. Mm-hmm. Hva er det som har gjort? Herregud. Det er, du må skynde deg snart, for bilen din, du har satt 1.40 på timeren på parkeringen. Stemmer det. Så du begynner å få dårlig tid. Håper ikke du har fått bot. Neida, det tror jeg ikke, ikke enda. Hvordan var det å få tatt jomfruhinna på podcastbyen sin? Nei, vi får se når det kommer ut da. Jeg sa jo til deg tidligere at jeg tror ikke jeg har noen podcaststemme og sånt. Så jeg tror det blir rart å høre seg selv. Men nei, jeg tror det blir bra. Tror det blir bra, ja. Du skjønner at jeg pratet med en del mennesker, eller? Ja, det kan jeg godt forstå. Du gjør en bra jobb. De jeg pratet med har gjort en god jobb, som har kommet med historiene, ja. Mikael, ha det gøy i Tromsø. Kommer du til å besøke mamma? Det kommer jeg til å gjøre. Og ja. Jeg får mange timer der på besøk. Har jeg kjøpt tomater, tror du? Det skal jeg i hvert fall be om å gjøre. Hvis ikke, så reiser jeg tilbake til hotellet. Ja. Blir du kjent bort av mamma med hennes tomater, det blir fint. Lykke til i Tromsø. Jeg skal rett inn på Norsk Tipping etter at vi har pratet om det ferdig. Nå skal jeg se på hvor mye det er på oddsen på Nore Ingebrigtsen som, ja, da setter jeg både nye hytta, gamle hytta og huset, og det setter jeg alt nå på, ja. På Nore Ingebrigtsen som målskårer på Romsø. Du, ta en god tur til Tromsø. Takk for det. Vi er tilbake om en uke. Da er jeg i Spania. Men vi skal spille den inn på tirsdag, og så kommer den ut på torsdag. Så da er det tilbake igjen allerede da. Og det er vel faktisk 16. mai. Skal jeg ta helt feil? Blir ikke det torsdag? Jo, det tror jeg det blir. Det kan godt hende, ja. Så da er det etter å ha feiret mot Molde på 16. mai, så kan du sitte og høre på den neste podcasten på vei hjem fra stadion. Det blir gøy. Det blir helt nydelig. Det blir en fin tredagers med 17. mai, og så datte bursdag 18. mai. Ja, det har jeg også, ja. Ja, da må du gratulere så mye. Ja, det blir koselig. Ett år. Ett år. Ett år. Skal du bakke, eller skal Frida bakke? Frida Bakke. Frida Bakke. Ja. Ja, det er bra. Vi er tilbake om en uke. Følg med på Twitter. Takk til dere som er der og stiller spørsmål i hele tatt. Skal vi se, Mikael, tilfellet vi har fått noen. Det var ikke noen, for det er den avdelingen som jobber med sosiale medier i din klubb. Tror jeg har fri i dag. Så jeg har... De fikk lagt ut rett før vi gikk på sending, så det ikke kom noen. Men takk til dere som stiller spørsmål. Følg med på tirsdag, da kommer det ut en ny en. I mellomtida, ha en deilig helg og kos dere med Tromsø Odd på fjernsynsapparatet, eller til dere som tar turen opp og så kos dere på stadion. Og prøv å hette i pølsene. Ja, Myrlandspølse. Myrland? Mm. Ja, og jeg anbefaler reinsdyrsgryta, som de også selger i samme kiosken. Vi er tilbake noen uke. Ha det godt.